President, regjeringen vil prioritere arbeidet med å bekjempe vold og overgrep mot barn, voldtekt og vold i nære relasjoner. Selv om mange barn og unge får god og koordinert hjelp, er det fortsatt for mange som opplever at tjenestetilbudet er fragmentert og delt opp. Og for å sikre helhetlige tjenester for barn og unge er det behov for bedre koordinerte tjenester. Når det gjelder representantens forslag om å utarbeide en oversikt over hjelpetilbud i landets kommuner for barn som er utsatt for vold og seksuelle overgrep og deres familier, så viser jeg at det allerede finnes flere steder som gir slik informasjon. Ung.no er det offentliges informasjonskanal for ungdom med spørsmål og svartjeneste. Her gis det kvalitetssikre informasjon om spørsmål knyttet til kropp, helse, seksualitet, vold og overgrep. Det finnes også en oversikt over hjelpetjenester for ungdom som er utsatt for vold eller seksuell overgrep. Videre gir dinutvei.no oversikt over hjelpetilbud, informasjon og kunnskap om vold i nære relasjoner, voldtekt og andre seksuelle overgrep. Bufdir.no gir fylkesvis oversikt over hjelpetilbudet for de som er utsatt for vold. I opptrappingsplanen mot vold og overgrep har regjeringen forpliktet seg til å gi bedre informasjon om vold og overgrep til befolkningen generelt og til særskilte grupper. Dette er et løpende arbeid, og vi vurderer hvordan informasjon om hjelpetilbud rettet mot barn og unge kan styrkes. President, så er det forslag om tiltak for bedre samarbeid og koordinering av hjelpetjenesten og forslag om en generell lovfesting av barn og unges rett til samordnet tjenester. Jeg viste at det nå utredes rettslige tiltak som skal bidra til mer helhetlige og bedre koordinerte tjenester i tråd med Mestre hele livet, regjeringens strategi for psykisk helse. Utredningen ser blant annet på hvordan tjenester til barn og unge kan koordineres bedre, og når det gjelder samordning av individuelle planer innenfor bisektoren. Det utredes også en eventuell lovfesting av en plikt for kommunene til å utpeke en instans eller opprette en egen funksjon som skal ha ansvar for å koordinere hjelpetjenester til barn og unge. Dersom må utredningen føre til at vi foreslår regelverksendringer eller andre tiltak, vil disse være viktige også for volds- og overgrepsutsatte barn. Og som flertallet påpeker, bør man derfor avvente dette utredningsarbeidet før det besluttes igangsatt nye utredninger. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Elise Bjørnebekk-Vågen. President, som øverste ansvarlig for helsetjenestene i landet, så er jeg sikker på at statsråden tar det med største alvor det Barneombudet beskriver i sin rapport. Når det er en krevende situasjon, og barn og unge ikke møter et hjelpeapparat som møter deres behov. I svarbrevet til komiteen så beskriver Linda Hofstad Henland, som også statsråden selv refererte til, et pågående utredningsarbeid. President, da er jeg spent. Hvor lenge skal vi vente på dette utredningsarbeidet? Når kan vi forvente at kommunene får en plikt til nettopp å se til at det er én tjeneste som har det overordnede ansvaret, og hvordan vil statsråden bære dette ansvaret? Statsråd Høie. President, det er helt riktig. Dette er et veldig alvorlig område. Vi ser jo at det på flere områder at nettopp det er koordineringen som svikter. Mange av de sakene som også media har avdekt de siste årene, knyttet til barn og unge som ikke har fått den hjelpen som de skulle hatt, så er ofte analysen i etterkant nettopp at de ulike instansene som vi har opprettet for å hjelpe, ikke har vært godt nok koordinert, og dermed så har samfunnet sviktet. Derfor er dette et veldig viktig arbeid som vi er godt i gang med, som også er blitt forsterket gjennom den nye regjeringsplattformen, og vi vil selvfølgelig gjøre dette arbeidet ferdig så fort som mulig. Bjørnebekk-Vågen. Ja, president, vi venter i spenning, og det er ingen tvil om at barna trenger disse endringene nå. Men president, det vises til den kommende opptrappingsplanen mot barn og unges psykiske helse i innstillingen, og også i flere innlegg. Det skapes store forventninger til at dette skal være en forpliktende opptrappingsplan, som nettopp skal møte mange av disse utfordringene som disse barna har. Da lurer jeg på, vil dette i realiteten bli en
en forpliktende økonomisk opptrappingsplan, eller vil vi se det samme som skjedde med opptrappingsplan for vold og overgrep, hvor vi er nødt til å se på hvert eneste budsjett og i vente og se i spenning hva som blir av kroner og øre til overs? Statsråd Høie. President, som det også fremkommer av regjeringsplattformen, så skal dette være en forpliktende opptrappingsplan for barn og unges psykiske helse. Så er det jo sånn at pengene til de ulike tiltakene, de vet jo representanten godt, de kommer i de årlige budsjettene. Nå jobbes det godt med denne, og som også er varslet av Stortinget, så tar vi sikte på å fremme denne opptrappingsplanen i løpet av våren. Neste replikant er Kjersti Toppe. Toppe. Takk, president. Det blir vist til at regjeringspartiene til den strategien for psykisk helse mestrer hele livet. Og at det står der at regjeringen vil vurdere å lovfeste en plikt for kommunene å utpeke en instans som skal ha ansvaret for å koordinere hjelpetilbudet til barn og unge. Og dette med å få til en utvidning av avtalene mellom kommuner og sykehus, nettopp på de samme grupperne. Så er faktisk jeg enig med statsråden i at den trenger ikke nye utredninger. Jeg synes det er veldig bra det som står i den strategien. Men vi er jo mer utålmodige. Nå er det jo 2 år siden den strategien ble lagt frem. Og hvorfor må man bruke så lang tid på å vurdere og lovfeste dette her? Senterpartiet mener jo at dette her er en veldig god idé, og at det bør på en måte kunne vedtas med de nødvendige forberedelsene utav det. Statsråd Høie. President, ja, vi er i gang med å utrede dette, og det er også sånn at den nye regjeringsplattformen er forsterket på dette området utover det som står i strategien, og det vil også en finne under det som er den nye likeverdsreformen. Så dette er noe som har høy prioritet i regjeringen å jobbe med, og jeg er enig i at dette er viktig å få på plass. Toppe. Takk. Da forstår jeg at det blir jobbet opp mot det å få en lovfestet plikt. Hvor lang tid ser statsråden for seg at det vil ta før han kommer med en sak til Stortinget? Statsråd Høie. Ja, president, det er lov å prøve seg. Men som representanten vet, så kan vi ikke varsle saker før vi varsler formelt til Stortinget, men dette jobbes det med.